Kapittel 3. Risikovurdering. 3.1 innledning. Risikovurdering er en metode vi kan bruke for å avklare hvor godt en virksomhets verdier er beskytter mot uønskede hendelser og trusler. Risikovurderingen bruker vi som underlag for å beslutte om risikoen kan være akseptert. Reduseres ved at virksomheten innfører nye sikkerhetstiltak. Overføres til andre, for eksempel ved at virksomheten inngår en forsikringsavtale. Unnvikes ved at virksomheten ikke utsetter seg for risikoen i det hele tatt. Krav til gjennomføring av risikovurdering finnes blant annet i arbeidsmiljøloven. Forskrift om systematisk helse, miljø og sikkerhetsarbeid, som kalles internkontrollforskriften. Brann- og eksplosjonsvernloven. Personopplysningsloven. Arbeidsplassforskriften. Det finnes flere metoder for risikovurdering. I det følgende benytter vi en metode for risikovurdering som er basert på norsk standard 5831, 2014 og 5832, 2014. Her beregnet vi risiko ut ifra forholder mellom verdier, uønskede hendelser eller trussel, sikkerhetstiltak og sårbarhet. Metode er hovedsak utvikler for å vurdere kriminelle handlinger som innbrudd, industrispionasje, sabotasje og terror, men den kan utmerket godt også brukes til å vurdere risikoen for brann, ulykker, naturkatastrofer og farer i forbindelse med utøvelse av vektertjenester. 3.2 verdivurdering. Det første trinnet i risikovurderingen er å kartlegge og vurdere verdiene i virksomheten. En verdi er noe som er verdifullt og har stor betydning for virksomheten. Altså, ikke alle verdier like verdifulle og like viktige å beskytte. Daglig leder, IT-ansvarlig, HR-ansvarlig, produksjonsansvarlig, brannvernleder, sikkerhetsansvarlig, leder avdrifts- og vedlikeholdsavdelingen og andre erfarne medarbeidere kan gi viktig informasjon. Verdier som intervjuobjekter typisk vil omtale som kritiske, er personell, informasjon, omdømme, virksomheten må fremstå som solid, robust og godt beskyttet, infrastruktur som strøm, vann, varme, og så videre, bygg og fasiliteter, produksjonsmaskineri, produksjonsmateriell, kartlegging av verdier. Et kart over virksomheten kan være nyttig for å vise hvor de ulike verdiene befinner seg. Det kan dreie seg om hemmelige planer og oppskrifter, dataservere, produksjonsutstyr og liknende. 3.3 fastsettelse av sikringsmål. Sikringsmålene beskriver i hovedsak hva vi ønsker å sikre verdiene mot og har stor betydning for omfanget av sikkerhetstiltakene. Dersom virksomheten har et styringsdokument for sikkerhet, kan vi hente sikringsdokument, må vi formulere sikringsmålene sammen med den som er ansvarlig for verdien. Eksempel på sikringsmål er: de ansatte skal i størst mulig grad være sikre mot at uvedkommende som kan utøve trussel og vold på arbeidsplassen, får tilgang til bygg og fasiliteter. Informasjon som er lagret på server, skal sikret mot fysiske angrep fra en stor og godt organisert trusselaktør. Ferdige produkter på lager skal være sikret mot profesjonelle trusselaktører. 3.4 trusselvurdering. Trinn 3 i prosessen er å utarbeide en trusselvurdering. Denne beskriver trusselbilder for de kritiske verdiene. Det er verdiene som danner grunnlaget for hvilke trusler og trusselaktører som er aktuelle å vurdere. Hovedformålet er å beskrive uaktuelle trusler og eventuelle trusselaktørers intensjon som er vilje og kapasitet som er evner til å ramme verdiene i virksomheten. Når vi skal lage en trusselvurdering, er det viktig at vi henter informasjon fra flere kilder. Relevante kilder kan være ansatte som har ansvar for de ulike verdiene, bransjens egne erfaringer med mulige trusler og offentlige rapporter. Relevant faktorer for en trusselvurdering.
Dette spørsmål virksomhet bør stille seg når den skal vurdere truslene, Historikk. Har trusselen rammet virksomhet eller liknende virksomhet tidligere? Tilstedeværelse. Finnes det aktuelle trusselaktører i området? Intensjon. Har trusselaktørene et antatt ønske om å ramme virksomhet? Kapasitet. Har trusselaktørene evne og kapasitet til å ramme virksomhet? 3-5 vurdering og valg av scenarier. Det fjerde trinnet å vurdere og velge ut trusselscenarioer. For å kunne finne relevante scenarioer, må vi ha kjennskap til kritiske verdier og aktuelle trusler. Med et trusselscenario mens en konkret beskrivelse av en situasjon der virksomhetens verdier blir utsatt for en spesifikk trussel. Et godt trusselscenario beskriver slik. Hva som kan skje. Hvor det mest sannsynlig kan skje. Når det mest sannsynlig kan skje. Hvordan det kan skje. Hvorfor det kan skje, hvilket motiv. I tillegg må scenarioet være slik. Relevant. Konsistent. Realistisk. Det må være relevant på den måten at det en sammenheng mellom trusselen som vurderes og verdien trusselen rettes mot. At det må være konsistent betyr at trusselen må være den samme gjennom hele scenarioutviklingen og at verdien må ligge fast. I tillegg må scenarioet altså være realistisk, det vil si at det faktisk kan gjennomføres. Eksempler på angrepsmetoder. En virksomhet eller verdi kan bli angrepet på mange måter, for eksempel. Ved innbrudd. Ved at noen sniker seg inn i den normale åpningstiden. Ved butikktyveri. Ved ran. Ved at noen fremsetter melding om en bombetrussel, eller ved at mistenkelig. 3-6 kartlegging EVE etablerte sikkerhetstiltak. På dette trinnet av risikoanalyser må vi kartlegge alle de etablerte sikkerhetstiltakene. I tillegg må vi, sammen med virksomheten, for å vurdere om effekten av disse sikkerhetstiltakene god nok til å stanse, eller i hvert fall begrense, de mest sannsynlige truslene. Hvilke trusler vil de etablerte sikkerhetstiltakene ikke motstå? Ansatte. Informasjon og IKT-system. Omdømme. Produksjonsutstyr og materiell. Bygg og kritisk infrastruktur. Kontanter og verdifulle gjenstand. Sikkerhetstiltakene kan være forebyggende og konsekvensenes reduserende. De kan bestå av flere typer tiltak, for eksempel gjerder, gulv, vegger, tak, dører, vinduer, adgangskontroll, alarmer og kameraovervåking. I tillegg kan vekter tjenesten, bedriftens egne ansatte og gode sikkerhetsinstrukser bidra til å heve sikkerhetsnivået. 3-7 sårbarhetsvurdering. I sårbarhetsvurderingen lar vi trusselscenarioene møte de etablerte sikkerhetstiltakene. I de tilfeller der vi avdekker en mulighet for at en uønsket hendelse kan inntreffe, eller et angrep vil lykkes fordi det mangler sikkerhetstiltak, eller fordi tiltakene har for liten effekt, vil virksomheten være sårbar. Forenklet kan vi si at sårbarhet beskriver manglende sikringstiltak. En virksomhet for eksempel, sårbar for innbrudd dersom den ikke har lås og alarm på dører, vinduer. Tidsregnskap. Et godt hjelpemiddel for å vurdere effektiviteten av de etablerte sikringstiltakene å sette opp et tidsregnskap. Tidsregnskap viser tiden det tar fra en angriper blir oppdaget til det utrykningsperson på stedet. Tiden imellom den tiden trusselaktøren har til rådighet for å komme seg helt frem til verdien, påvirke den, for eksempel stjele eller ødelegge den, og komme seg uhindret av gården. 3-8 helhetsvurdering av risikoen. Til slutt gjør vi en helhetsvurdering på grunnlag av forholdet mellom verdier, trusler, etablere sikkerhetstiltak og sårbarheter som risikovurderingen har avdekket. Den avsluttende helhetsvurdering en skjønnsmessig vurdering, noe som innebærer en viss grad av usikkerhet.
Risikovurderingen skal konkludere med hvor farlige de enkelte uønskede hendelser og truslene kan være når effekten av de etablerte sikkerhetstiltak trukket fra. Risikoen kan beskrives som liten, middels eller høy. Liten risiko. Risikoen aksepteres. Middels risiko. Tiltak må vurderes. Situasjonen må overvåkes kontinuerlig. Stor risiko. Det må iverksettes nye tiltak. Alternativ bør vi begrunne hvorfor det ikke skal iverksettes flere tiltak. 3-9 forslag til forbedringstiltak. Når risikoen beskrevet og vurdert, neste trinn å beslutte hva som skal gjøres. Som nevnt i starten av kapitler det, i prinsippet 4 strategier vi kan benytte, enten hver for seg eller i kombinasjon. Disse å akseptere risiko. Å fjerne eller redusere risikoen ved å innføre nye sikkerhetstiltak. Å overføre hele eller noe av risikoen til andre. Å unngå risikoen ved ikke å starte eller fortsette en aktivitet, enten permanent eller i en periode. Handlingsplan. Risiko som kan ikke aksepteres, må håndteres gjennom bedre beskyttelse i form av ulike sikkerhetstiltak, som kameraovervåking, alarm og adgangskontroll. Forslag til slik beskyttelse kan registreres i en handlingsplan. 3-10 risikovurdering ferskvare. Sikkerhetsarbeidet en kontinuerlig prosess. En risikovurdering ferskvares og viser bare et øyeblikksbilder av virksomhetens risiko. Vurderingen kan endre seg i positiv retning ved at virksomheten innføres nye tiltak, eller den kan forventes dersom sikkerheten går ned. Risikovurdering derfor bare gyldig i en begrenset periode og må gjentas jevnlig.